Nei, nei, nei. Dette var ikke rare greiene. Det var jammen verre enn jeg trodde det, gutt. Du fikser deg fort etter du, Reodor. Det nytter ikke å bygge rasebil når den ikke er i nåla i veggen. Vi har ikke så mye som en vingemutter. Vi må minst finne en oljebrønn for å kunne betale for å få denne i stand. Kommer tid, kommer råd. Jeg så nemlig saker og ting nede i dagen i dag, jeg. Vi fikk den, som sikkert kan løse problemene våre. Hva er det Solan pønsker på nå? Det var vondt. Jeg tror aldri jeg hadde det så vondt. At det går an å gjøre så vondt. Det gikk gærlig. Kunne trenge litt mer justering her, ja. Kunne trenge litt mer justering her, ja. Nei, vi får nok heller holde oss til det som gir penger i kassa, karer. Åja. Tull og tøys. Vi må tørre å satse, må vi. Åh, nei. Han Solan er ikke den som henger med nebbe, nei, når han får litt motgang.
Har han først satt seg noe i huet, så er han ikke til å stagge. Thank you.
Nei, dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. En apekatt, gutt. Ekte blanding av gorilla og skimpanse, jo. Det er ikke noen spøk akkurat. Her må det være store penger å hente til bilen av Sri og Dor. Hey,
Success for min spanske åpning. Og desperados være i trekke. Jeg har ikke gitt tid til å spille den sjakk med den dumme ape. Jeg heller studerer den tegning. Desperados, den bil genial. Jo, hiv ut den konstruktør av min telt. Idiot! Du, superhue, den stupid gorilla. Jeg, Ben Reddick, fy fasan. Jeg finansierer den på gigante. Jeg mange penger! Alhamdulillah.
Success. Success. Aha! Now. Ansier tempo gigante. Jeg mange penger.
i norsk hengebro. Kjør han! Tempo! Kjør han! Tempo! Kjør han! Det er utrolig hva han kan gjøre med penger, med arabiske oljekilder i ryggen. Her har vi nemlig havna i verste. Og nå er det din tur til å hjelpe en Reodor, Hans Olan og han Ludvig til å få bygget denne doningen. Det er ikke vanskelig. Du må bare ta tak i delene du har vunnet ved å klikke på venstre musa, og så drar hun på plass på ramma. Hvis du ikke setter den på riktig plass, vil den hoppe tilbake der du tok den. Men du kan prøve om igjen, så mange ganger du bare vil. Trenger du hjelp, er det bare å klikke på knappen med spørsmålstegnet. Remverk, trinser, hjul og et svarespettakel. Og et godt håndlag for dreying av kamaksjer med roterende hydrogrenventiler er det som skal til. Og et årvåkent blikk for ørsmå fagfolk med innsatsvilje som tar dristige sjanser uten vernesko. Han småfiks, ja. Det er ikke bare kameraføring og pene bilder han kan, nei. Nå skal han sannelig også hjelpe oss her i kontrollrommet i Flåklypa-spillets film- og videosenter. Og jaggu skal han holde tunga rett i munnen, og man skal få alt til å fungere riktig med all den avanserte teknikken som en Reodor har stappet inn i dette konsolet. Småfiks, er du klar? Kan du høre oss inni dem der ørevarmere dine? Ikke dårlig. Vel, nå som du har klart, helt eller delvis, å bygge dette vidundere av en rasebil, skal en småfiks med litt hjelp fra deg vise filmklipp fra avdukinga av Il Tempo Gigante. Har du også vært så flink og vinnet ekstra poeng rundt om i spillet, kan du få flere levende bilder å studere. Til og med scener fra filmen som aldri er vist før. Verken til mann eller mus.
Sjeik Benedikt, fy fasan!
Sånn, ja. Her fikk vi sannelig trøkk i pyroteknikken. Det er nemlig gutta som har laget dette spillet, som syns vi skulle avslutte med en skikkelig salut for vennene våre. For pokal, laurbærkrans og avanserte billøp ble bare som en hendelse i hverdagen for Ludvig, Soland og Neodor. I morgen er det på'n igjen med hverdagslysysler, nye oppfinnelser, samt en og annen reparasjon av en forvilla juldoning som utrolig nok finner veien opp til Neodor. Men du skal ikke la bli med dette. Nå som du har navigert deg gjennom hele historien, kan du fritt velge hva du har lyst til å utforske videre. Du kan oppleve nye ting og fortsette å vinne ekstra poeng og overraskelser. Det er masse nytt å finne, garantert. Du har kanskje allerede funnet ut at det er mulig å konkurrere i turnering mot andre. Og at Neodor har laget det slik at dersom noen er bedre enn andre, kan de spille sammen allikevel. Handicap, med andre ord. Sliter med helsa. Lykke til! Thank you.